Da vi klar for episode 2 av Afterplant. Forrige episode så hadde vi besøk av Rosie. I dag skal vi ha besøk av en ny gjest. Navnet hans Anders Kjær, men går under navnet Ants, for oss som litt mer inne i miljøet. Temaet i dag, det skal være IGL, eller in-game leading. Og grunnen til det på grunn av at jeg synes at det et veldig viktig tema som vi må ta opp i Norge. Samtidig så det også det kanskje det Anders mest kjent for, i hvert fall den rollen han kjent for å ha, og derfor en god gjest å ha med i dag. Jeg tror bare vi starter, Anders, med at du kan fortelle litt om hvordan du kom inn i CS, og kanskje litt om hvorfor du ble IGL, hvorfor det ble din rolle etter hvert. Ja, jeg kan prøve. Hallo forresten. Yes. Det egentlig litt merkelig, fordi det første ordentlig bra laget jeg spilte i var når jeg ble med i Temp, hvor jeg spilte med, det var vel Day, Moon, Paint og Korn, tror jeg. Ja. Og da var jo egentlig Day kjent som en veldig god, eller en, ja, i hvert fall Norges beste IGL på det tidspunktet. Og hadde ledet Temp.no til en bra runde på Coop 9 Games i 2013. Ja. Det er blitt en stund siden. Mm. Jeg tror det grunnen til at jeg ble i GL er fordi jeg liker å ta ansvar. Egentlig. Og hvis vi sitter og spiller og det er mye sloppy mistakes og den type ting, så er jeg den som gidder å gå foran og ikke si at vi blamer det fordi vi skjøt noe, ikke traff skudd av eller noe sånt, noe piss, som en klassisk unnskyldning. Så tar heller ansvar og bare, vi spilte det faktisk jævlig ræva. Så det endte vel bare opp med at jeg følte at jeg kunne styre det bedre enn Day, og sikkert også en grunn at Day var en jævlig god enkelspiller, så når han slapp å calle, så fikk han exploita det noe jævlig da. Mm. Du har jo hatt en del suksess, og jeg prøvde å sjekke litt opp tidligere i dag, men det var vanskelig å finne ut. Men jeg tror du kanskje en av dem som har vunnet til Nordligaen flest ganger? Ja. Ikke den som har gjort det? Da vinner jeg et par ganger. Tre ganger? Har vel vinner jeg, nei, jeg tror det er, jeg husker ikke, vet du. Jeg tror det er to. Ja. Jeg tror det bare har vinner to. Men jeg tror ingen har vunnet flere. Nei, jeg tror ingen har vunnet flere heller. Og så har vi to andre plasser da, har det vel blitt nå, tror jeg. Ja, andreplass mot Norse, og andreplass nå i våres. Selv om ingen samler på andreplasser da. Men det er vel egentlig det beste jeg har gjort, sånn i CS. Vi har vel egentlig, alle vet det, vi har hatt veldig laber, eller dårlig, hva heter det? Ja, dårlige resultater internasjonalt da. Ja. Opp mot forventningene vi egentlig har satt oss selv, og nivået vi har følt det vi har holdt, så har vi aldri slått gjennom med de lagene jeg spilte internasjonalt, enda i hvert fall. Ja. Ja, vi husker jo at du også spilte Source når jeg holdt på, men da var du ikke på nærheten så. Da husker jeg at du var ganske, ganske mye lenger ned på rangstigen enn du er nå da, i hvert fall. Ja, jeg tror, selv om jeg var, jeg husker ikke nivået jeg hadde i Source, jeg vet at jeg var ikke i nærheten av toppen. Jeg, altså selvfølgelig som alle andre så følte jeg var mye bedre enn jeg sikkert var. Det er vel en gjenganger, ja. At man tror man fortjener å være et bedre lag enn man var. Men det viktige for min del i Source var at jeg bygde veldig mye nettverk. Blant annet så hang jeg mye med den litt mer old school gjengen da, enn de på min alder egentlig hang med da. Jeg hang mer med liksom, ja, Leffa og Rodd og Paint og liksom Utrolig og den gjengen da. Ja, altså hele den gjengen da. Ja. Jeg husker. Og det, jeg tror de kontaktene jeg knyttet der var jævlig viktige for meg. For jeg har aldri vært den som liksom har imponert sinnssykt individuelt da. Jeg har egentlig ikke hatt fokus på det på lenge. Nei, jeg er helt enig i den uttalelsen der, men Not to Safix, den der dansken, kom ut med en uttalelse her nå om at i CS er 25% skill og 75% kontakter på å komme sine gode teams. Det er jo ikke selvfølgelig, ikke helt, men litt han inne på noe da. At det blir litt enklere å få sjansen i hvert fall. Jeg har snakket litt med han, det er litt morsomt egentlig, for jeg vet hvilket scenario han snakker om. Og det er, i hvert fall i Danmark, så tror jeg det er veldig sant, og i Norge, men ikke i nærheten av like stor grad nå lenger. Det var nok det før, men det er fordi folk veldig ofte går fordi de safe de har spilt med før, og vet hva de får da, i stedet for å prøve nytt. Og så synes jeg det er litt enkelt å dra det kortet om at han har rutine. Fordi rutine er oppskrytt
i mange tilfeller med meg, i hvert fall i mine øyne, selvfølgelig på LAN, når i viktige runder sånn, så er det viktig, men jeg tror også, og det viser seg gang på gang, at det er mange unge gutter som kan komme opp og ta den med en gang, og ikke ha problemer med det. Jeg tror det er ikke overvurdert, men du trenger ikke fem stykker i et lag som har kjempemye rutine. Hvis du har tre stykker, så holder det til å kunne gi riktig mindset og få laget til å beholde roa. Og da kommer ikke de unge gutta, man undervurderer egentlig hvor lett, altså de tar ikke så tungt på presset som vi eldre kanskje tror at de gjør. Nei. Det er veldig mange som bare går inn og egentlig ikke kjenner så veldig mye på det og er bare gira på å vinne. Det er helt enig. Men over til temaet vi skal ha om da. IGL sin rolle. I mine øyne, den desidert vanskeligste rollen i CSGO. Vi har utallige, og kanskje vanskeligste og kanskje viktigste rolle også. Du har utallige eksempler på lag som har en IGL, som fungerer og har fått inn et system, som stikk og lager det helt sammen. Hva er dine tanker om den uttalelsen? Jeg mener faktisk, altså IGL er en ekstremt kompleks rolle akkurat nå. Fordi det er så ufattelig mange måter å gjøre det på, hvor hardt du skal involvere deg i smådetaljer, eller hvor løst du skal ha det, altså balansen du finner i laget. Og det er ekstremt viktig å ha den ene personen som gjør den innsatsen, og som ikke bruker 1.55 hver runde på å stirre på sikte, men faktisk driter litt i seg selv og ser det større bildet. IGL er, det funker ikke uten. Det er nok, altså, jeg vet ikke om jeg skal si at det er den viktigste rollen. De fleste rollene er dritviktig, men du kan klare deg uten en, du kan liksom klare deg greit uten en, si, hva skal man bruke? En entry eller noe sånt nå, så kan du bruke en som egentlig ikke er entry til å fortsatt gjøre det greit med et lag, men uten en IGL så vil du falle mye mer, sånn som du sier da. Se på Navi når de mistet Sus, liksom, etter coach-rulen. Og der ser du at Sus drar, og Simpel kommer inn, kanskje topp 3 i verden, enkelt. Ja, men, ja, på det tidspunktet. Ja. Ja, jeg er nok enig. Jeg er litt sånn, det er mange ulike måter å være IGL på, som du var inne på. Ja. Før så mener jeg at metan, for eksempel når Fnatic var på G, var på sitt beste da, med Pronox og sånn, og så kommer Dennis inn etter hvert, så var det på en måte en meta der det fungerte å spille ganske løst. Mens nå har det blitt kanskje litt mer strukturert, eller i hvert fall at du finner en balansegang mellom der. Hvordan vil du se på deg selv som IGL? Hvor liksom ligger du i den der? Liker du å spille løst, eller er du litt mer du avhengig av struktur i laget? For min del så er jeg egentlig veldig i endring på det akkurat nå. Fordi når jeg har spilt med de temp-gutta som jeg har spilt med over lang tid, så har vi egentlig aldri liksom pracka inn, så vi har vært skikkelig gode på et map. Så det, og det har på en måte blitt at jeg har blitt en ganske god mix-caller. Som basically vil si at jeg caller veldig mye strict ganske hele tiden da. Det er altså detalj, mikromanagement av folka liksom. Tydelig, tydelig beskjed. Med lite frihet. Men det funker egentlig, altså det funker når det funker, men hvis ikke det funker så har vi liksom ingenting å falle tilbake på. Så jeg er i en endring nå hvor man må ha struktur, for struktur går på CS-forståelse, og du unngår å kaste bort masse runder på piss fordi man bare er vant til å gjøre random ting da. Hvis du får en system, så vil du i det lange løpet uten tvil klare å redde flere runder, altså spille bedre, overtall, skjønne når du må pushe, når du ikke må pushe. Så du må ha struktur, absolutt. Men du må også ha, det er vel Hellraisers blant annet, som har sagt det ganske klart nå, at det gjelder, jeg tror du kan ha veldig mye struktur i de tier 2-lagene. Du kan komme deg dritlangt med hard struktur, i, det er sånn Singularity blant annet vant Copenhagen, ja. Ekstrem taktisk, heavy, struktur, altså det er en stor enhet, ikke sant? Du ser det funker dritbra på tier 2-laget, men du har ikke sjanse til å vinne på den måten mot for eksempel tier 1-lag da. Da må du ha frihet, folk må lære seg å utnytte muligheter som kommer, og det må være på en måte en stemning i laget som gjør at folk faktisk må ha friheten til å tørre å gjøre ting. Du må bygge den selvtilliten hos folk, og det krever faktisk at du, man lar folk feile en del gang. Folk kommer til å gå og dø på dumme tidspunkt for å lære seg når det er bra tidspunkter og sånn. Så det er den veien jeg er på vei til nå. At man må ha et strikt grunnlag, men man må også ha spillere som er gode på det, ha friheten til å gjøre plays da. Altså hoppe gjennom en smoke eller ta et push på en riktig timing eller whatever. Det er sånn det funker.
Det føler jeg kanskje har vært litt sånn problemet med når jeg har kålet nå i CSGO, at jeg kan kanskje kreve at spillene mine er for mye roboter, hvis du skjønner. Ja. Og det er en sånn farlig fallgruve du kan komme inn i, fordi at du har en veldig struktur. Ja, ikke sant? Du har en veldig struktur på hvordan folk skal spille og sånn. Og hvis de føler at det er full punkt og prikket, så kan det fungere ofte, men sånn CSGO er nå, så må du bare forvente at en fyr hopper gjennom en smoke og går for noe tilfellig, liksom. Det er et godt eksempel. Altså, når jeg kanskje følte at jeg callet best i den, ja, på den veldig strukturelle og lagspillmåten, det var når vi slo, jeg husker ikke om de var iGame da, ja, på... Ja, gamle Demarsland-appene. Nei, det laget landet i Molde. Altså, ja, Kristiansund der, ja. Det er Convention. Convention, ja, stemmer. Mm. Når vi slo de, da spilte vi det ut, og vi spilte strukturert, og det funket veldig bra på LAN mot et sånt lag. Som spilte veldig deffa. De har ikke noen sånne ekstreme enkelspillere. Altså, det funket veldig bra å spille mot de sånn. Men nå om dagen så møter du så sinnssykt mye random, så du kan på en måte ikke ha alt planlagt da. For du kommer ikke til å klare å kunne kjøre en take med fem i livet hele tiden, eller kjøre en tech og du er som er basert på at du må ha alle nedsatte, alle eller et eller annet sånt, ikke sant? Så du må ha en viss... Folk må liksom lære seg å spille situasjoner som ikke er planlagt. Men en ny påstand. Vil du si at det er enklere, eller fungerer bedre å spille strukturert på LAN enn på nett? Ja, absolutt. Det går så enkelt på at det ser du jo på alle nivåer, at folk har ikke den selvtilliten eller ballene, bortsett fra før, som kanskje er verdens eneste da, på LAN i forhold til på nett. Det mener jeg 100%. Det er fordi på LAN, altså det er et eller annet med det at hvis du har spill strukturert, og du har liksom, du sitter med den innstillingen at jeg vet allerede hva jeg skal gjøre, fordi jeg har gjort det så mange ganger på nett, så du har tro på at det kommer til å funke. Hvis du sitter der på LAN, og alle sammen må steppe opp individuelt, og det er basert på at en spiller gjør det dritbra da, og bare klikker og dreper tre hver runde liksom, det er jævlig fucka press som folk sitter med. Men når man er strukturert og man har mye planer, så sitter alle med en ro at vi har faktisk det som trengs til å vinne det. Ja. Da sier så det er vel egentlig, mentalt, egentlig. Ja, du sier egentlig akkurat det jeg tenker. Jeg er helt enig. Og det tror jeg også er litt av grunnen til at mange norske lag har falt litt sammen. Når vi kommer til viktige events, viktige matcher og officials og lignende, at du kommer og møter gode folk som du på en måte sånn innerst inne vet er bedre enn det. Og så når du ikke har en struktur å falle tilbake på, for det er ingen norske lag som har kommet for godt forberedt på lenge, liksom. Nei, det er en av de største irritasjonsmomentene mine over så lenge som vi egentlig har spilt sammen i temp, da, det er at vi aldri dro på et LAN og var ordentlig forberedt. Sinnssykt irriterende. Og det er som du sier, hvis du møter et på papiret bedre lagene, og du ikke har noe trent inn kollektivt, så kommer du til å være redd på en eller annen måte, eller ikke være, liksom, ha det killernest ditt til å tro du kommer til å vinne. Og hvis det er en eller annen form for retsel eller noe sånt, så blir du spist levende, ikke sant? Du er litt avhengig av at noen har gli på laget ditt, har skikkelig gli for å greie, liksom. Noen bare egentlig ikke spiller så bra CS, så har flaks, det er jeg helt enig. Jeg mener det, det her er en teori jeg har, at in-game er det viktig at en IGL styrer kjappa. Ofte så er IGL-en også den som styrer sosiale i laget, at han måtte er en sjef ut av det. Jeg mener at det er den viktigste rollen til en IGL. Og det mener jeg alt fra å passe på, for i Norge er du avhengig av at noen passer på at spillerne dine gjør det rette utenom pracs, utenom officials, til at du passer på at folk trives, har det godt med hverandre, at folk har det godt i laget, til at når du er på LAN og reiser turneringer, til at folk er motiverte, holder motet oppe, altså er fokusert, ikke blir nervøs, altså hvis du er unge gutter, så er det avhengig av at du bruker energi og tid på å holde dem på jorda. Jeg mener det, nå skal jeg ikke nevne for mye navn, men jeg vet det er mange IGLs som jeg mener in-game leverer bra, men på utsida ikke holder nivået. Hva tenker du om det? Jeg ser på at det blir jo automatisk sånn, i hvert fall i alle lagene jeg har spilt med, at når du først tar ansvar i in-game, så blir det til at du tar ansvar utenfor også. I mine lag så har det alltid vært den som sier ikke stikke ut og drikke øl i dag, dagen før en stor kval, altså ta deg sammen, nedprioritere noe annet, nå skal vi spille CS liksom. Altså du blir på en måte den som må sette ned foten, den som må ta ansvar. Jeg er helt enig, den rollen utenfor spillet er absolutt like stor.
Og det med å sørge for at alle trives og alle føler at de bidrar, er kanskje det viktigste i hele spillet. At du sitter med fem spillere som føler at de faktisk har en rolle de liker, er komfortable og føler at de bidrar. Så egentlig vil det gå, gå på lederegenskaper utenfor selve spillet også. Og det har jo litt sånn litt med hvordan spillere du har i laget, hvordan typer du har i laget selv. Men jeg vet i hvert fall at ni var på Coop-en, så merket jeg at det var flere lag, og ikke bare norske, jeg prater om utenom også, der du på en måte ikke har en tydelig leder som på en måte tar tak da når ting går dårlig. At det er litt vanskeligere å gjøre det, for det jeg merker selv også, mye vanskeligere å gjøre det på LAN enn på nett. Men at det er veldig vanskelig da. Og du har utallige eksempler på lag som på en måte hypes opp og er så gira og er på, men så taper en pistol og er helt flatt batteri ut mappet, liksom. Det er noe faktisk jeg har vært litt dårlig på LAN. Det går på en veldig logisk ting, egentlig. Jeg føler at en del av gadder-miljøet og de nye up-and-commerce ikke er like sterke mentalt som en del av old-schoolerne var. Så når jeg for eksempel spilte med Day og Moon og Paint og Korn, så var det på en måte folk som ble ikke noe påvirket at man tappte et par runder, så man trengte ikke den der hypen eller at noen liksom stepper opp og får det i gang. Det er liksom sånn, det er på en måte god stemning uansett, og vi kødder og vi har det bra, men nå er det sånn, det går mer inn på folk, føler jeg. Inn på en del nye folk, og man må sitte. Det merket jeg på Coop, for at jeg var ikke god nok på å hype folk og holde mot oppe, for jeg ikke skjønte at det var så nødvendig hos folk for å spille bra, da. Jeg vet ikke om du satt så mye bort hos oss, da, men jeg jobbet jo med det, og det var noe roping fra meg, når jeg følte bare at jeg måtte til, da. Ja. Men det er veldig individuelt fra lag til lag, og jeg er litt enig når du sier at du trenger ikke gjøre det når du har Adam og Korn og gutta der på samme måte. Det er helt enig. Det er kanskje den viktigste erfaringen, da. Det er ikke nødvendigvis viktig å ha spilt liksom en kamp på en scene eller noe sånt, noe in-game, men det å bare være mentalt klar for hva som faktisk kommer, det er verdifull erfaring. Mm. Vi, ikke bare i Norge, men du ser det også i USA, så er det et problem med at de ikke har IGLs. Ja. Det er ikke gode nok, altså i hvert fall ikke folk som er sterke nok in-game leaders, og samtidig kan hjelpe til å fragge på altså individuell basis. Ja, det vil jeg gjerne. Jeg skal gjerne skyte noe der, og det tror jeg er en greie i Norge, at man gir ikke en IGL rommet eller respekten som trengs for å snu et lag. Og det er jævlig frustrerende. Jeg har jo på en måte spilt nå med den samme gjengen dritlenge. Og der funket det bra. Men jeg vet at i en hel del andre lag, noen lag som jeg har testet om også, så på en måte, når jeg går inn i et lag da, så går jeg ikke inn med innstilling at jeg er med kniven på strupen på mitt individuelle. Og gir egentlig jævlig faen i om jeg spiller dritbra individuelt. Det er mer fokus på liksom få en struktur, få en at liksom folk har noe å falle tilbake på, at vi går sammen, gjør ting sammen, at vi ikke ser det som klovner da. Men det føler jeg ikke, hvis du gjør det, altså, det er ikke noe tillit til IGLs i Norge, og derfor så får du ikke noe rom for å vokse da. Du må liksom ha, eneste måten du kan vokse som en IGL i Norge da, er hvis du har en kompisgjeng som går jævlig godt overens, og klarer å holde seg sammen over tid. Men det er det, og så er det det at vi har ikke hatt noen skikkelig gode IGLs i Norge som folk kan lære. Altså en skikkelig MSL, eller en SUS, eller en Sean Garris, eller et eller annet da. Som man kan spille under, som folk lærer seg hvordan det fungerer, og som tar fra det og kanskje blir IGL senere da. Så for eksempel for min del så har det vært mye hard læring for meg selv. Og det tar jævlig mye lengre tid enn hvis du hadde hatt noen som kunne lært opp. Altså bare spilt et lag. Du ser sånn Ruben, altså Rubino, han kommer til å prøve seg noe som IGL i Dignitas har gjort det litt av sin nå. Og har jo spilt mye under MSL, og har jo også noe CVS som er en taktiker, en god taktiker i mine øyne. Så han har jo, ja, han har jo en mulighet til å ta steget, ja. Man får bare håpe, for med norske øyne, ja. Han har absolutt grunnlaget og det som trengs etter å ha spilt under en MSL. Jeg vet ikke om Ruba er typen til å bli en IGL, men det er jo umulig. Du ser jo nå at plutselig Tarik IGL i optikk da. Ja. Så hvis Ruben kan å utnytte sine spillere og vet hva de trenger liksom, så er det ikke nødvendigvis noe mer som trengs. Når man har en coach sånn som Seves da, som jeg mener, så er
Det skal ikke være sånn at en IGL må sitte i gamet og måtte komme med løsninger. Det skal i 9 av 10 tilfeller være snakket om og prepared. Du skal ha ting å falle tilbake på før kampen. Du skal sitte med en gameplan. Du vet hvordan de spiller. Du vet hvordan du skal svare på tingene du gjør. Og det er kanskje en av de tingene som har vært hardest for min del. Det er at vi aldri har hatt det, så da måtte sitte i og måtte tenke ut en plan og prøve å styre folk og sånn hvert eneste game da. Og det ser du at jeg har ikke spilt bra egentlig, eller godt nok individuelt på lang tid egentlig. Og det var kanskje litt av styrken til Fnatic back in the days, at du hadde sånn som Olof, og du hadde sånn som Flusha, sånn som tørte å melde ting selv og gå for ting selv på CT-siden. Og det jeg merker har vært problematisk med mine lag, at folk nesten sitter og venter på at jeg skal melde, at hvis vi skal mixe opp i noe på et CT-oppsett da, at vi egentlig bare holder 2-2, så kan jeg si akkurat at da må vi prøve å gå for noe, så er det I som alltid må melde, og det kan være problematikk da, for jeg mener at det jo ikke automatikk at vi har det beste svaret alltid. Nei, jeg vet, og det det jeg prøver å få fram nå, at folk må tørre å gå for ting, og ha tro, altså man må stole på hverandre og kåsa, og så må man stole på at folk faktisk, når de går for et play, så må man ikke, hvis det ikke funker, umiddelbart skjøtte de ned, hvis det det som trengtes, liksom at noen går for et play, for noen ganger kommer det ikke til å funke. Og det et eller annet med det med prek og officials I Norge. Det eneste laget jeg ikke har hatt det problemet med, Temp. Da spilte vi egentlig ganske dårlig prek, så greit I officials, selv om vi aldri spilte dritbra. Men I andre lag så det veldig stor forskjell på innskinga og om man tar aggressive eller passive valg I prek kontra officials. Og det derfor jeg tror det jævlig viktig at man trener inn mye struktur. Så på en måte, det kommer mer og mer naturlig for folk når de faktisk må gjøre noe aggressivt, og når det faktisk greit å spille defensivt. Ja, enig. Og det jo, jeg mener, løsningen mine øyne på det problemet jo at man på en måte må prate sammen og evaluere før og etter. Altså, det på en måte den eneste måten å gjøre det på, da, føler jeg. Og bare, og så kanskje det at du må bare jobbe enda mer med at folk har selvtillit og confidence I matchene, da. Men det vanskelig, da. Veldig vanskelig. Det. Absolutt. Men, jeg tror kanskje døkkerne I et godt lag nå, som vi har slitet lenge med. Vi har jo blant annet nå I Nordic World Cup vært jævlig frem og tilbake, fordi selv om for eksempel, et godt eksempel som jeg har sett du tweetet og sånn, om med Nito og AVP'en, så det fordi som en helhet så fungerte det ikke akkurat da, og da det ting som at Nito har en dårlig periode, han jævlig god med Colt sitt tillegg, og så prøver man noe annet for å finne helheten. Men keyen I et godt lag å aktivere, altså få for eksempel to spillere, sånn som I vårt lag nå, som planen å sørge for at Nito og Harre har mye frihet og I posisjoner hvor de kan skinne og bli vant til å på en måte få mye frags, gjøre det som funker for dem da, og så må man andre spille rundt det. Der vi også inne på en annen viktig del da, som en IGL, at du må jobbe hele tiden for at du skal få utnyttet spillerne best mulig da, på deres styrker. Det blir en del frem og tilbake da. Man finner inn, ikke nødvendigvis den beste løsningen med en gang. Selvfølgelig ikke, og derfor jo også den Nito-saken jo, jeg mente jo ikke at han rett, men for meg fra utsiden så virker det rart da, for han I mine øyne Norges beste alder. Alla drit kommer opp igjen, men jeg tror CS veldig mentalt, sånn som du ser på Olof. Han var verdens beste spiller og trodde han var verdens beste spiller, og var det når han trodde han var verdens beste spiller. Nå når han ikke har den samme offensive mental, han har ikke liksom det der, han føler at alt han gjør funker og sånn, så ser du at han jo egentlig en skygge av den spilleren han var. Absolutt. Det har mye med konfidens og glid og alt, ja. Veldig mye med konfidens og mentalitet å gjøre. Bare en siste punkt som jeg har lyst til å touche litt på, og jeg regner med du enig I, det at litt av grunnen til at jeg mener at det vanskelig for en IGL da, å kåle på CT, på grunn av at hvis, la oss si vi spiller på Mirage da, og du holder CV på B, så har ikke du fått med det tendensisa på hvordan terroren jobber mot A, på samme måte som fyren som jobber på A. Derfor så blir det enklere for dem som jobber på A å gå for et play, eller vite hvordan man skal gå for et play på A kontra D. Det derfor, det en ting som jeg snakket litt med både MSL og Rubin om. Når de spilte I North en del på CT-siden, så var det liksom MSL hadde ansvar for en site, og Rubino hadde ansvar for en annen site. Og det jævlig viktig, for det sånn som du sier, hvis jeg holder CV, og det har skjedd meg motsatt et par ganger, og så caller jeg et play fordi jeg føler vi må gjøre noe, men så vet egentlig de på B at det ikke det riktige playet nå, men de sier ingenting, så ender man opp med å gå for det allikevel. Det derfor du må ha egentlig to spillere på en CT-side som tar ansvar. Du må ha en som ansvarlig for sites og fordele oppgaver. Kanskje den største smellen jeg har gått på som IGL, å ta på meg for mye ansvar, så ingen andre
egentlig bli vant til å måtte ta noen avgjørelser og komme noen calls da. For eksempel så burde jeg ha latt Paint calle mye når vi burde ha spilt CT-agro, når vi burde ha vært agro som CT, og for eksempel en del CT-ting. Men så har det blitt at jeg på en måte, fordi jeg har følt at jeg har fått for lite inch, har overcallet og bare følt at jeg måtte styre alt da. Det tror jeg mange eagles kjenner seg igjen i, altså. Hvordan skal vi produsere eagles i Norge? Hvordan skal vi motivere folk til det og få, rett og slett, få produsert folk som kan kåle på et bra nivå? Folk må bare ha litt mer ro. Jeg føler at det er ingen som har... Altså, man ser ikke forbi det at man kanskje ikke leverer i et game individuelt, da, og skyter HS samtidig, men det er ikke det viktigste. Folk må liksom gi en IGL tida til å skjønne hvordan man skal bruke spillere. Hvis jeg hadde kommet inn nå i et lag hvor jeg ikke kjenner, si, 3 av 4 spillere, så kommer ikke jeg til å bare med en gang starte å kunne calle dritbra, bruke spillerne riktig alt sammen. Det tar lang tid for en IGL, og det individuelle kommer ikke først, så en IGL må ha roen. Jeg tror egentlig, som alt annet i Norge, så handler det om at vi henger dritlangt etter på profesjonalitet. Hadde man hatt kontrakter, sånn som Norse hadde da, så får man en IGL, sånn som CVS, fikk egentlig jobba ganske lenge med det laget, og hatt muligheten til å gjøre det. Men det får du ikke utenfor en sånn setting, fordi hvis det er en uke med dårlige perioder, så er det så lett å bare cutte IGL'en, fordi ja, vi bare gir han skylda, du blir en scapegoat, ikke sant? Ja. Så jeg tror man bare må... Det er jo som alt annet. Man må holde sammen dritlenge. Og så må man bare akseptere at en IGL også faktisk, som andre, trenger å være i clutch-situasjoner for å skjønne hvordan man clutcher, så må en IGL gå på en hel del smeller før man skjønner hvordan man skal spille. Så tror jeg også samtidig at det er litt viktig at ikke i prax og midt i officials, men utenom, altså at et lag også må være innstillt på at de også må hjelpe til. For det er ikke på grunn av at, i og du har vært IGLs i laget våre, så har vi på ingen måte nødvendigvis vært de beste spillerne. Og vi er ikke nødvendigvis beste clutcherne og sånn. Folk har like bra gamesense og kanskje mer gameplay enn oss. Ja. Men så har jeg det jeg mener av alt da. En dårlig call kan bli en god call. Ja, det mener jeg av grunnen er at det viktigste som er at folk som er i et lag må følge det IGN sier 110%. Om vi er en 3-on-3, og I melder, altså 3-on-3... Og du får en feeling på hva som må skje, så må det skje smakk, og folk må ha gjensidig respekt og tro på at du leser det riktig. Det har jeg opplevd tonnevis av ganger, hvor folk ikke har enten troa, folk tviler på det, eller folk reagerer ikke kjapt nok. Og som IGL så er det ofte du plutselig ser at det er en 5 sekunder lomme et sted, og vi må gåe nå. Jeg så Threat, eller jeg ble tipset av Rufus i laget faktisk, at Threat sa noe jævlig smart om det her. Som er kanskje det går litt på forventninger man har som IGL også. Jeg forventer at når jeg sier noe, så skjer det praktisk talt umiddelbart. Fordi jeg ser ikke en grunn til at noe skal bli støkket et sted, hvis ikke det er midt i en duell da. Ja. Men man må faktisk tilpasse kommunikasjonen og den type calling til hvor gode spillerne er til å kommunisere. Så man må, jeg har kanskje hatt for høye forventninger på akkurat det der med hvor fort folk reagerer. Men gjensidig respekt, og at folk stoler på at når du kjører en call, så er det den riktige callen. Er det som du sier, da har det egentlig ingenting å si. Fordi hvis folk stoler på det, så ender det på at folk går sammen, og da kan du gjensidig en 3-on-3, og så går det på siten hvor det er 2. Ja. Men du får allikevel kanskje en 1-on-1 ut av det, fordi folk bare setter skuddet og er på hverandre, ikke sant? Og har man troa, så funker det gjerne allikevel. Det er jo så enkelt. Og på samme måte, at hvis du er en 3-on-3, går på en site, det er en 1. Og folk går halvveis ut, og det er ikke, altså det blir halvveis. Så får den plutselig en og overlever, og så kommer rotasjonen, og så blir det drit, ikke sant? Ja. Så det der er, folk må ha tiltro, altså rett og slett, mener jeg. Og så tror jeg det er litt viktig, det er også at dem som har håp om å bli en god in-game leader, da, må bare kunne av og til stikke, altså, eller bare innse det, at, ja greit, her gjorde jeg en dårlig call, her kan jeg bli bedre. De må begynne å analysere demoer, se på hvordan andre callers gjør det, og så tror jeg også at det er to deler med det her. Ene er at du må være god intuitivt, at du må være god til å calle midround, men andre ting er også at du må ha en liten sånn taktisk bank da, tror jeg. Ja, absolutt. Og der har jeg mye å gå på vei til selv i hvert fall.
Jeg er helt enig. Man må faktisk lære seg å ta ansvar. Det er nok en veldig, veldig, veldig viktig del. Hvis man viser som IGL at ok, den runda der er faktisk min runde, liksom, det er dårlig call av meg som gjør at vi taper runda, så er det ofte, det kan kanskje gjøre at andre er villige til å gjøre det samme, da. At der gjør jeg faktisk et dårlig play og begynner å reflektere over hva de gjør selv. Så det er en god tanke. Dazed og Steel, hvis de blir unbanna, som jeg har forhåpninger og tror at de snart blir, hva skjer med dem, tror du? Jeg tror, altså 100% det jeg tror hadde skjedd, er Dazed hadde gått inn i Cloud9 sammen med Swag for Shroud or Nothing. Helt enig, helt enig. Det, ellers så blir det en full shuffle. Jeg tror Steel har brent en del bruer, og han har vært litt dusj, altså det er fyr nå. Han er jævlig rett på i måten han oppfører seg på. Men ja, jeg tror Dazed har jævlig mange gode kontakter og stor respekt i communityet. Jeg tror Steel hadde hatt en litt mer usikker karriere. Ja, for dem som ikke vet det, så er vel dem en av folka i USA som kanskje er mest kjent som IGL, da. Det var lært som mye av Dazed sine YouTube-videoer, ja, for å si det sånn. Veldig Steel og virke. Altså, for meg så tror jeg at ja, Steel også. Jeg tror at selv om han har brent noen broer, så er de så avhengig nå. Et lag som for eksempel Optic hadde tatt inn han uten å blunke, tror jeg, altså. For akkurat for Steel så tror jeg ikke det, fordi Taric og Steel tror jeg ikke går overens i det hele tatt. Jeg har sett et begrep som peanut brain og litt forskjellige ting blir brukt mellom de to. Ja. Men det er som du sier da, de har Steel også ekstremt kompetanse på CS og hvordan det burde spilles, og videre utenfor hvordan folk burde oppføre seg, det mentale, alt mulig. YouTube innom deres er gå på alt mulig rart, liksom, fra in-game til utenfor, liksom. De er to veldig kompetente spillere. Et lite tips også til folk som er interessert i å prøve å bli litt IGL, så er å se en del av det her, for det er faktisk mye bra som står. Og samtidig så er det der jeg har sett noen Dazed kommentere, i mine øyne kanskje beste ekspertkommentatoren i verden. Han kommer med ting, altså, som du lærer ting bare av å høre på ham. Så det er lite tips til folk der ute, altså. Absolutt. Helt til slutt, Anders. Yep. Hvem vil du sammenligne deg selv med som caller? Og da tenker jo en av store gutta i... jeg og hvorfor, har nok hvorfor vært litt en MSL, hvor jeg har vært veldig, veldig strikt og fokusert alt for mye på alle de andre enn meg selv, og prøver å jobbe meg litt over til en, ja, jeg vet ikke hvem jeg skal sammenligne meg selv med egentlig der. Det blir på en måte en fallen, men ikke på den måten at jeg er en aggressiv avhopper, men mer at jeg må gå over og ta mer fokus på litt mitt individuelle, og tenke at det er ikke alt, er ikke mitt ansvar. Sånn som MSL har gjort en del, han har skjønt at, altså han har steppet opp en del individuelt og skjønt at jeg kan ikke, altså du kan ikke bare micromanage alle andre, du må faktisk sørge for at du gjør en ting selv også. Mm. Så jeg har nok vært ganske lik en MSL og prøver å komme litt mer over en fallen som har stor tiltro på at spillerne gjør det riktige når det trengs, og gir en del frihet til folk, samtidig som man har jævlig bra tags og er forberedt på en god måte. Jeg tror det viktigste jeg må forberede meg på er at man, uansett motstander, er på og er forberedt. Det er det viktigste man kan gjøre. En liten hypotetisk tanke her. Ja. Hvis Fallen har gått inn i Immortals for hvem som helst, altså for dem som ikke vet det, Brasils nest beste lag, kvalifiserte nettopp til Major. Hvis han har gått inn der for hvem som helst, du kan bestemme hvem. Hvor har de blitt? Eller hadde de ikke blitt bedre? Du har gitt dem tid, du har gitt dem tid. Immortals, de hadde nok, jeg tror de umiddelbart, på grunn av den ledertypen, og bare hvordan Fallen, altså hvordan han bare opptrer og sprer vinnermentalitet, egentlig. Og jeg tror de umiddelbart hadde gått opp flere hakk, for uansett hvem. Selv om de hadde kanskje mistet Hennen, som er dritgod med AVP-en, sier teorien, og hvor du tar bort den beste spilleren deres nå, kanskje, så ville de allikevel ta, tatt mange steg. Men det er fordi en, han, Fallen, er jo en kjempeleder og en kjempeigel som har veldig stor hva heter det, kompetanse både in-game og out-game. Og du ser
lagene, de bare de strutter vinnermentalitet over de både in-game og utenfor, liksom. Det er det eneste de har fokusert på. Det tror jeg, det må jeg bare ta opp veldig kjapt. Det tror jeg er en ting som mangler i Norge. Vinnerinnstilling. Man er ofte, det er en sånn greie som jeg har en teori om at er, ligger i bakhodet fra man starter med fotball på barneskolen. At det er liksom ikke det viktigste, det er ikke å delta. Man fostrer ikke vinnerinnstillinger i individer. Det blir liksom, det er ikke ambisjoner lik linje som utenfor, hvor du ser folk blør for å, du ser hvordan de feirer når de kvaler seg til en major i Immortals, liksom. Det betyr alt for dem. Det har du ikke liksom i Norge. Du savner litt det at noen bare er villig til å gjøre absolutt alt for å få det til. Det der er jeg enig i, men så synes jeg, tror jeg også er et problem, og jeg tror mange spillere i Norge også, som er for seriøse. De overanalyserer alt de gjør, og ikke, ja, det, ikke koser seg nok med CS. Jeg så han Warden, han Complexity Warden, var ute og meldte at han trodde grunnen til at Nothing ble så god som han ble. Og ja, han koste seg med CS, han elsket ja, CS. Det, jeg tror du må finne en balansegang her da. Men vinnerinstinkt er uten tvil viktig. Men jeg tror ja, vinnerinstinkt og det der å ville bli god, det er litt sånn, den kan bli for mye av gode, tror jeg. Ja, det kan jeg være helt enig i. Det er som, altså, når vi har spilt best i temp, det er når vi har sittet og småkødda, det har vært god stemning på TS, man har ledd litt, altså det har vært løs og god stemning da, når man har det fett. Mm. Det er ekstremt viktig. Og det, men man må også lære seg å, det som jeg tror er at de lærer seg å ha det fett når man vinner. Man kan ha det fett og likevel spille dritseriøst ved å bare vinne jævlig mye kamper. Ja, grunnen til at de tok opp Fallen da, er på grunn av at han tok, i mine øyne, Brasil fra å være ingenting. De kallet seg, kom til internasjonale turneringer og ble egentlig bare kjørt av bordet. Et par upsets i en BO1 her og der. Det er på grunn av jobb, altså jobbmentalitet. Absolutt, absolutt. Og derfor så mener jeg også at det må vi i Norge, hvis vi skal ha litt troa, så må vi ta det som et eksempel. Vi må ha, altså, vi trenger at en mann tar tak, tør å satse, og bare kjører på, så er det håp i Norge, i mine øyne. Ja, det som er problemet er at i for eksempel Brasil, så hadde Fallen allerede en ekstremt stor stjerne i det landet, og var på en måte den ene personen som kunne få det til å skje. I Norge så har du på en måte, det er vanskelig å finne den personen, fordi du har liksom spillere sånn som Rain, som er uten tvil Norges beste spiller, helt sinnssyk, men du ser ikke for deg han gjør det på den samme måten da. Så det er vanskelig å vite hvem den personen skal være i Norge. Ja, men jeg tror at om ett år så kan Rubino være den personen også, tror jeg. Altså hvis han får med seg Rain på laget da, og tre unge gutter, så er det mulig liksom. Ja, absolutt. Alt er mulig. Det er det som er jævlig morsomt med CS. Innsats og worth ethic er gratis. Det er det du ser med, det er det som er morsomt med CSGO nå, fordi ja, det er så sinnssykt mange lag som pracker ekstremt mye og er seriøse, så du ser upsets hele tiden. Det er jævlig morsomt. Så det viser at det er mulig hvis man finner den rette femmeren og legger ned innsatsen. Absolutt. Det var egentlig alt jeg hadde. Anders, er det noe du vil si på slutten? Noen du vil takke, eller noen du vil hilse til? Jeg vet ikke. Hilse til alle jeg kjenner. Woo! Neida, men jeg tror gutta i temp, nå som jeg ikke spiller med det lenger, så savner jeg den ekstremt fete gjengen å spille med, sånn som du sier. Det at man har en gjeng som bare går overens utenfor spillet, og man har det fett og tar på en turnering, så stikker man og tar noen øl, og det bare er god stemning, og det er liksom, det å være en bra enhet, så er vi egentlig bare shoutet at gutta i temp. Vi hadde det jævlig fett når vi spilte sammen. Nei, da gir vi oss for denne gang. Hvis det er noen spørsmål, ja, hvis det er noen spørsmål til meg eller Anders, så står Twitter-navnet vår under bildet. Så da er det bare å ta kontakt med meg, og jeg tipper Anders og er mer enn åpen for å ta kontakt med henne. Jeg er kjent for å skrive på Twitter, så det blir ikke noe problem med. Den er god.